Eiendomspronomen. Et eiendomspronomen forteller at noen eier eller har noe. Eksempler. Jeg har et hus. Huset er mitt. Du har en katt. Katten er din. Han har ei bok. Boka er hans. Vi har noen bøker. Bøkene er våre. De har noen bøker. Bøkene er deres. Under ser du forholdet mellom personlig pronomen og eiendomspronomen. Entall første person. Personlig pronomen jeg. Eiendomspronomen min, mi, mitt, mine. Entall andre person. Personlig pronomen du. Eiendomspronomen din, de, ditt, dine. Tredje person entall. Personlig pronomen han, hun. Eiendomspronomen hans, hennes. Flertall. Første person. Personlig pronomen vi. Eiendomspronomen vår, vårt, våre. Andre person flertall. Dere. Eiendomspronomen deres. Tredje person flertall. Personlig pronomen de. Eiendomspronomen deres. Slik bøyer vi eiendomspronomene foran substantiv i hankjønn, hunkjønn, intetkjønn og flertall. Første person entall. Min katt. Andre person entall. Din katt. Tredje person entall. Hankjønn. Hans katt. Tredje person entall. Hennes katt. Eiendomspronomen foran substantiv i hunkjønn. Første person mi veske. Andre person de veske. Tredje person hans veske. Tredje person hennes veske. Eiendomspronom foran substantiv i intetkjønn. Mitt hus. Andre person ditt hus. Tredje person hans hus. Tredje person hennes hus. Eiendomspronomen foran substantiv i flertall. Første person mine katter. Andre person dine katter. Tredje person hans katter. Tredje person hennes katter. Flertall. Første person vår katt. Andre person deres katt. Tredje person deres katt. Eiendomspronomen foran substantiv i hunkjønn i flertall. Vår veske, deres veske, deres veske. Eiendomspronomen foran substantiv i intetkjønn, flertall. Vårt hus, deres hus, deres hus. Eiendomspronomene foran substantiv i flertall. Våre katter, første person. Andre person, deres katter. Tredje person, deres katter. Litt om hvordan vi bruker sin, si, sitt og sine, hans, hennes og deres. Eksempler. Per går en tur med hunden hans. Hunden hans er lik hunden til Ole eller en annen gutt eller manns hund. Per går tur med hunden sin. Hunden sin er lik hunden til Per. Det er Pers egen hund.